Så her kan det gå med haspen inte på. Så här kan det gå med haspen inte på. Ja, det var gjort, jo. Jeg som tenkte skulle legge ut den der låten litt på, men som sagt var den ikke støpsleven med andre ord, så at jeg råkade radere den av misstog, sammen med de andre klippene som jeg hadde gjort i ordning da forut, så at, ja, sånt er livet. Det er vel som de kan si at gråter vel litt i spillmjølk, selv om de kan si, så at det er vel bare å, ja, det som det er, sånt er livet. Så hej får man bara säga. Det var det. Ja, sånt är livet. Men som sagt var, ha det bäst. Hej. Så här kan det gå. Haspen inte på.